Så langt fjernsynsdebatten, men det har jo skjedd andre ting også på mediefronten. Ja, det er nå vel et år siden de første nærradiostasjonene kom på lufta. Og i dag er det nærradiosendinger i de aller største, eller i de fleste større byene og i enkelte kommuner. I Stavanger er det to slike nærradiostasjoner. Den ene heter Siddis Radio, den andre heter Radio Vest. Og disse to sender nå til sammen 70-80 timer program i veka. Og til sammenlikning kan vi nevne at NRK lokalt sender 7 timer program. Og la oss nå tenke oss at vi er i Stavanger og slår på radioen en kveldstime. Ja, det er altså jenta som heter Jana Watt som synger på dere her, og det er noe som heter Dancing in Rio. Ja da, det måtte det vært skjønt å være. Men vi har fått inn en telefon nå, og hvem er det jeg snakker med? Ja, god kveld. Det er Asbjørn Nesta. Ja, god kveld, Asbjørn. Du må fortelle litt om hvorfor du ringer inn til Siddis Radio nå i kveld. Du, jeg ringte inn for å etterlyse en gamle, gode, gamle sykkel min, så jeg pleier å sykle ærende. Å, har du mistet sykkelen din? Hva farge har han? Du, han er mørkerød. Mørkerød. Ja. Så hvis noen har sett den sykkelen, eller ser en henslengt en eller annen slags plass rundt Sundområdet, så kan du jo ringe til Siddis Radio. Men mens vi har deg på telefonen, da, Asbjørn, hører du mye på Siddis Radio? Ja, du, jeg hører hver kveld og hver sending. Det var kjekt å høre. Ja. Men hvordan er det? Har du vervet deg som frivillig lisensbetaler? Nei, du, jeg har ikke det. Du har ikke det? Nei, jeg har ikke det. Men kunne du tenkt deg gjort det? Ja, absolutt. Da kan jeg fortelle deg det, Asbjørn, at hvis du holder telefonen, så kommer det snart en som kan notere ned navn og adressen din. Ja, fint. Gjør du det? Ja. Fine greier. Da sier jeg takk for at du ringte. Jo. Og han fortsatt god kveld, og så hører vi litt mer på denne jente og Jana Watt. Takk. Hei, hei. Siddis Radio er et godt, mye bedre alternativ enn NRK. Når det gjelder lett underholdning, aktuelt lokalstoff, og så sender de mye, mye lenger for seg på vei. Dette er jo en slags lekestue for amatører, og må jo betraktes deretter. Det miljøet som finnes av profesjonell kringkasting i Norge, det finnes jo i NRK. Norge er jo ikke et stort land, men er jo ikke så mange av oss, og de som kan dette, de jobber per i dag i NRK. Men folk vil jo lytte på dette her. Det er jo enorm respons de får, de som jobber i nærradioene. Ja, det synes jeg ikke er så rart. Stort sett så spiller jo disse musikk, lett musikk, populær musikk. Og en fordel med nærradio er jo at du slipper å skifte kassett eller plate. Det durer jo løs hele veien. Radio Vest, 9 kristelige organisasjoner og Rogaland idrettskrets står bak. Salmedikter Svein Ellingsen leser. I tillegg til religiøse program satser stasjonen på stoff for lokalpolitikk og næringsliv, og hva kan så det tilby lytterne som det ikke får i NRK? Ja, vi kan vel egentlig ikke tilby noe som NRK ikke kan tilby, men vi lager vel programmene kanskje litt annerledes enn det NRK vanligvis gjør. Og det som er annerledes da? Ja, det som er annerledes er vel at vi lager programmer som får karakter av å være noe mer amatørmessige, men ikke nødvendigvis dårligere radioprogram. Litt mer folkelig stil og litt mer uhøytidlig radio. Amatørmessig, sier du, er dere redde for å bli stemplet som amatører? Nei, jeg tror det har vært en fordel for oss i utgangspunktet at forventningene har vært skrudd ned på et bondnivå før vi gikk i gang, og så har vi heller klart å bygge dette opp, og målet vårt er ikke på noe tidspunkt å bli så profesjonelle som NRK. NRK er ikke noen målestokk for oss, fordi at vi ønsker ikke engang å bli så flinke som NRK, fordi at da tror jeg vi mister noe av dette som er det karakteristiske for nærradio med kontakt med folk, at de kan ringe inn til oss, snakke med oss, og at naboen i gata er med i programmene. Radio Vest lager program om industrien. For dette får de penger for Rogaland Industriforening, noen tusen per program. Dette sammen med gaveinntekter for lytterne er med å holde liv i nærradioen. Penger tjener de også på å selge sendetid til politiske parti. Høyre har sikret seg søndagsmorgonene. Vi skal starte søndagsmorgen klokken 9 med et nyhetskommentar og informasjonsprogram. Høyere informasjon? Nei, vi skal lave et spennende program for folk her i distriktet, som vi vil ha lavet en hvilken som helst avis. And a very good evening to you all. This is Tony B welcoming you aboard another flight around the world as we play you those international top hits. Musikken er det som i første rekke trekker lyttere til nærradioen, og musikk er det mye av, selv om Kulturdepartementet har sagt at bare halvparten av sendetida må være musikk. Hvordan opplever så NRK konkurransen fra nærradioen? Er NRK nå redd for å bli dyttet til sides?
Jeg tror ikke dette nærradio-eksperimentet er slik at en kan se bort ifra det. Jeg tror ikke den situasjonen vil komme tilbake at en sitter her med et radiomonopol. Jeg tror at dette her er noe som en vil måtte leve med. Hvordan vil du her i Stavanger da svare på denne utfordringen? Ja, det er jo vanskelig å si i dag, fordi at vi har jo ikke ressurser til å drive på den måten, samtidig med at vi skal holde ved lag det tilbudet som vi har, og vi skal hjelpe Riksprogram, og vi skal hjelpe P2, vi skal hjelpe fjernsyn. Det kan vi ikke rå over. Og jeg tror nok også at Nærradioen vil finne ut når det går i tid at denne pionerinnsatsen og denne her entusiasmen som de har i starten, de kan ikke i lengde bygge på den. NRK ville jo selvfølgelig uten problemer ha kunnet lagt akkurat samme type radio som vi gjør. Men når vi snakker på lufta, så snakker vi stort sett til folk gjerne som vi kjenner. Vi føler i hvert fall vi kjenner de. Vi snakker til naboene her, og vi dekker da et nok så geografisk område. Hva verdi synes du disse radioene har når det gjelder å gi informasjon til nærmiljøet? Nei, det er jo først og fremst der i at nærradioen viser at den vel per i dag ikke er noe sånt alternativ, fordi at det er jo i nyhets- og aktualitetsprogrammene at amatøren stikker klart fram. Jeg tror i dag så har den rett og slett betydning som bakgrunnsstøy eller tidtrøyte. Jeg lutter også på disse platene, det har ingenting med det å gjøre, men det som man betrakter det som en kringkasting, nærkringkasting, lokalkringkasting, så er det per i dag, i hvert fall i dette distriktet, ingen vits i det. It's Michael Jackson, of course, and the song he wrote from the album Thriller. Siddis Radio oppfordrer folk til å støtte radioen økonomisk. Gode gjester på taksisentralen er en av de 400 frivillige lisensbetalerne, og hvorfor er hun det? Jo, for jeg synes det er et veldig positivt program. Så jeg synes absolutt at de bør kunne fortsette. Ja, det var til slutt en fornøyd nærradiolytter i Stavanger, statsråd Langslet Kollis. Ja. Er du fornøyd med det første året som har gått med denne type radioformer? Jeg synes nærradio er blitt mer vellykket og mer spennende enn jeg trodde var mulig for et år siden. Og særlig fint synes jeg det er at vi ved siden av de mange senderne som har et budskap å formidle, har fått inn grupper som rett og slett synes det er moro å drive god og levende radio for et lokalsamfunn. Vi har sett også i et bygdesamfunn som Korgen i Nordland, hvordan hele bygda på en måte samles om denne oppgaven. Det er meget fint og meget oppmuntrende. Bjartmar Gjerde, er du redd for den konkurransen som nærradioen representerer? Nei, altså kringkastingen har fått i oppdrag å lage det to riksprogrammer på radioen, og så har vi som oppdrag å lage distriktsradio. Og det som opptar meg mest, det er jo at vi hurtigst mulig skal kunne lage distriktsendinger i alle fylke. En målsetting som ble trukket opp tidlig på 70-tallet. Og som man enda ikke har kunnet fullføre helt ut av økonomiske grunner. Hvordan skal distriktskontorene bli rustet opp til å møte den konkurransen de møter på lokalplanet? Ja, de må da ha som oppgave å forsøke å gjøre programmene stadig bedre. Skal de få mer sendetid lokalt? Jeg håper jo at utviklingen når det gjelder kanaler vil åpne muligheter for også distriktskontorene til å lage lengre sendinger. Det kan gjøres uten særlig økte investeringer, fordi at det å lage korte, kjappe programmer er svært ressurskrevende. Det som skjer på mediefronten kan kort og greit beskrives som et skred, og for enkelte kan det kanskje være vanskelig å følge med slik denne meget gamle mannen gir uttrykk for.